Nei, det driver meg ikke til å gjøre innbrudd i heisen. Det er ikke noen penger, nei. Se, gutta! Strømmen er kort. Strømmen er kort og drift. Men det går til igjen. Hvor er det? Hvor er det? Med den vindopptrekkeren der? Ja. Her er vi da inne fra Nosefo. Og sjette, noen har glemt hjemme hjemme. Så for å komme seg. Så er det en måte å gjøre det. Ring Henry Hansen, så kommer brannvesenet. Se de gutta holde på. De kommer til å holde på så lenge. Det er nemlig støtsikker den der. Men faktisk, nå kommer han. The one and only. Alex Rosén! Skal vi prøve en gang til?